Alô, the dogs que have stopped pushing of sheep down the hills. Så jeg har et par lyger som dere kan laste ned, som musikere. Og så har jeg også en nettside hvor du kunne finne egne. Så da laster vi ned. Dere ser at jeg allerede har den, men ja, dere burde bruke din rart. Ja. Eller så fungerer det ikke. Og så gjør dere direct to. Nei, det ikke. Nei, jeg tror det ja, i hvert fall. Så ferdig på å installere, og så er det mye. Har sett noe bare på skrivet. Nå skal jeg gjøre det. Og så oi. Og hvorfor det forskjellige farger? Det på grunn av at ja, forskjellige ting skjer. Da. Liksom, så ja, du ser at den skifter. Så når du er ferdig til å installere, så står det installere der. Så gjør vi bare det, så er det lett å gjøre. Ja, jeg har allerede lyst til å gjøre, men ja. Det skal ikke være noe problem med det. Hvis du ikke får det samme problem som jeg, liksom, å få. Og her er det noe sånn. Ok, jeg skal laste den. Download. Vinder. Så. Det er helt gratis. Det eneste problemet er at det av og til kommer sånn. Mellom usikker. Så. Den skal bli. Og så, ok. Så. Og så, ja. Installer. Jeg har allerede gjort det, men ja. Det tar ikke så lang tid. Det tar litt tid, sånn. Ok, så tar dere opp til kontrollpanel. Svart og lys. Det er best å sette litt på store ikoner der, så det blir bedre. Sånn, og så sånn. Siden jeg allerede har den. Så er det bare den der, men den skal være mellom her. Ja. Og så bare bruk, og så ok. Så. Det var alt. Håper du likte den. Ses i neste gang. Peace out.